kan jeg få hundemat eller sjokoladepudding. Hva kan det være annet? Definitivt ikke sjokoladepudding. Åh, oh, for faen. Skal jeg ha vatten til deg? Ja, takk. Få se. Peach eller vomit? Samme. Blåsyre. Er det samme? Ja, det er en sånn her. Blåsyre eller råttgift? Nei, får se. Ja, det er en sånn, er ikke det? Ja, oppkast. Det er det. Det er det du håper. Jeg har gjort vatten klar for deg. Så hvordan smaker oppkast? Det smaker oppkast. Hvis du kaster opp noe, så blir det sånn dommer. Skjønner ikke forskjell. Det blir kanskje bedre smak hvis du kaster opp noe. Hvis du spiser opp til middag, det er noe sånn. Vatten er klart. Nå er ikke det godt med oppkast. Fy faen, jeg er kjent. Hva er det, Martin? Skal vi ha oss? Ja, få deg popcorn til jeg åtte meg. Coconut. Jeg har kjøpt posten flere ganger. Heldig. Tre ganger på rad. Ok. Pit. Hva det var for noe? Sløttbotten, så står det. I'm sorry, det var rått. Baby wipes. Ja, ok. Baby wipes. Ja, det var det. Har du fått den før? Nei. Ikke i dag, nei. Ja, vi kom på sånn. Det var den her, ja. Ja. Du må ikke ta feil. Nei, jeg har ikke lyst. Det her er på din egen ansvar. Nei, jeg er stille for at jeg skal få oppkast igjen. Så. Hvordan stod det mellom? Jeg fikk opp mot, men... Det er ganske ille når du klikker å smake for skjermen om karamell og åtten her. Nei, men jeg åtten ost. Da er det på kafé. Men... Jeg tror jeg fikk åtten ost. Men hvis du liker den som måtte sette og gjenskape alle de her smakene, liksom, gjenskape den smaksforskjellige. Men jeg kan kjenne i munnen at ånden kommer til å ha en kraftig lukk. Jeg kjenner det i munnen. Jeg har jo også rått noe som er tonde, så jeg kjenner ikke så godt. Ok, men da er det... Så jeg får... Få oppkast igjen. Ja, kvitt! Helt kvitt. Helt kvitt. Da har ikke du tatt baby wipes i dag. Jeg har ikke tatt baby wipes i dag. Ok. Men, er du sikker på den? Her er du helt kvitt den. Ja. Helt kvitt. Baby wipes eller kokosnøtt? Ja, du tok kokosnøtt, du. Du fikk jo det. Ja, men jeg har ikke fått baby wipes i dag. I dag. Åh, du berger deg selv, du. Du berger deg selv. Det var kokosnøtt igjen. Ja. Det er bare min karma kom til å ta deg. Grønne. Det er oppkast. Nei, det er snør eller... Er det? Juicy pear. Nei, det er det booger eller juicy pear? Snø, det er ikke så gøy. Ja vel. Det kommer helt av på hvem du spør.
Hvem sitt snø? Juicy pear. Ja, det er min tur. Ja, fint. Ja. Du har kjapt deg. Baby wipes. Det er ikke det verste du kan få, egentlig. Nei, men den er forstyrrende. Det er sånn at jeg tatt med den wiped, og så bare stoffet i munnen og begynner å trykke på det. Tatt med vårservietter fra hotellet. Og begynte å trykke på det. Eller hvis du kjeder på en biltur i bygget, som jeg kan gnære på ting. Der. Hva er den jeg gikk mest på i dag? Det er mye. Det har jeg fått. Oransje. Det har jeg fått. Ok, ta noe ved siden av. Det her? Ja. Og det er... Strawberry jam, hele centipede. Tusen bedre. Hvordan har du fått ut smaken av det? Ja, i noen land så er det delikatesse. Jeg håper nesten på centipede. Jeg vet ikke hvordan det smaker. Nei, god vei. Ja. Kjedelig. Ja, det ser du nå. Bare vent. Så du mener den oransje, den her. Du, det finnes flere sett av det. Det finnes en som... Eller. Det finnes en annen sett som er annerledes, og den svarte er lakris eller stinkdyr. Det finnes mange forskjellige. Hvordan vet de hvordan det stinkdyr smaker? Eller lukt. De har sikkert tatt syre og analysert, jeg vet ikke. Faen. Dette er sjokoladepudding. Eller? Det er ikke heller. Det er sjokoladepudding. Faen, ta deg det. Det er sjokoladepudding. Er du sikker på det? Hvorfor du ser kraften av min vilje? Ja, må du se. Jeg er sikker på det. Det ser ut som du har en liten tårje i, altså, etter faen. Hæ? Er det sjokoladepudding? Ja. Helt sikker. Kupik. Han sier han fikk sjokoladepudding, men jeg tror ikke på han. Jeg har ikke tigget den enda. Jeg kjenner det dine matte. Jeg kjenner det. Det er sånn øra rundt den som allerede kjenner det er hundemat. Tenk å tippe på den gang. Det følger det hele. Det er juks. Du må tygge den. Ja, men da... Hvordan spyrer jeg ute, liksom? Og så videre. Så må vi jo være ute. Jeg må til vann og det. Det er så kaldt ute. Og så klart å spise hundematen hver sette. Vi får heller ta og gjøre det til sommeren, da. Sette oss ute på en benk. Ja. Spy han ned. Sette oss inn en spyring i parken. Åh, ånd! Nei, vet du, jeg kjenner den hele tiden, altså. Jeg vil kåre med deg. Jeg vet ikke hvor det er. Nå flytter jeg helvete. Åh!